Ja. Ja. Og det minner litt om sånn melke, det fisken. Mm. Ja, og brissel. Ja. Vet du, det jo en kjert. Ja. Men hva gjør værballen med oss gutta egentlig? Nei, guttene, de merker det på en måte, men jentene, det en liten bivirkning for jentene. Oi! Ja, de kan få litt uønsket hårvekst. Bare det ikke blir mer breking sånn. Er det lov vi kan ta konjakken nå? Ja, det er lov. Ja, det er lov. Ja, for det var nydelig. For å trene hårvekst. Ja. Vi serverer på Hallingstuen nå, og vi kaller det for bjelleklang da. Kan si jeg været hva det var, hvis jeg dro ut en løgn om. Men det var ikke mye som forespart på. Nei, nei, veldig lite i smaken. Hva hadde du forestilt da? Du tar helt på en gang. Du tar det aldri forestilt. Nei. Men det er jo da, så jeg sier det er lammeballer også, de har ikke vært brukt, så derfor så er det litt lite smak. Ting må bruke for oppåbejder. Ja. Da stiller jeg meg til disposisjon. Det var det.